Det å bruke hodet, og være taktisk og lur, og den dagen så var kanskje jeg den som var lurest. Dette øvelsen som Kjetil vant sin aller første gullmedalje I et mesterskap I. Det skjedde for nøyaktig 10 år siden. Og det var spesielt artig I og med at det var omtrent på dagen 10 år etter, med samme startnummer. Så det var litt artig. Ut I målhenger om. Det ikke så vanskelig som... som det kunne ha vært 1.75 foran 1.21.58. Vi får se hva det holder til når de store gutta kommer. Jeg hadde svart med tre av alle de beste kom etter meg, så du håper, håper, håper. Passering Kjetil har altså 1.21.58. Han bak Kjetil. 1.19, 1.20, 1.21, 1.21.83 greier det ikke. Og inn på tredje plass med Andreas som skiffrer. Jeg vet ikke hva han gjør, men... Han alltid på topp OL. Kanskje han har en kontrakt med OL, og at han må alltid vinne. He's like a god, a ski god, you know? I mean, the guy's got more World Championship Olympic medals than anybody else. Jeg var utrolig tilfredsstilt etter å ha vunnet det to gull I ett OL. Jeg kjørte holdt på I mange år. Jeg følte at mer enn det her kan jeg ikke oppnå på en måte I alpint. Jeg følte nesten at jeg hadde lyst til å legge opp akkurat der og da.